Er braucht die Stiefel an. Ah, komm schon, sie da! Ja! Der Bastard ist verwundet! Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå.
Du må øve den. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Vakna opp! Solveig, vakna opp! Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri må Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann I kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det bare meg.